Økland, dette minner veldig om kjente og kjære, holdt jeg på å si, ordtak. Men det er jo ikke akkurat det. Hva er dette for noe? Det er, kan du si, nye ordtak. Jeg har tatt utgangspunkt i det kjente at å tie det sølv og ta... Nei, det er det ikke. Å snakke det gull og tie det sølv. Så har jeg... Nei, ble ikke dumme? Ja, i alle fall er det kjente ordtaket som jeg har løst opp. Jeg har faktisk løst sånn opp at jeg husker det ikke selv. Det er for så vidt av vellykket i hvert fall. Ja. Men det jeg har gjort er å feste meg ved elementene i det. Ved teie og tale, sølv og gull. Og så har jeg festet meg ved denne veldig dogmatiske holdning som det er i ordtak. De påstår at ting er sånn, og det er ofte veldig velformulert. Og folk godtar det igjen, og det blir nesten noe som alle kan si til hverandre. Det blir innarbeid, men ikke nødvendigvis sant, fordi om det er godt sagt. Det blir en uvirkelig situasjon. Eller det refererer til noe som ikke er helt virkelig. Så har jeg prøvd å gå inn på denne virkelige tingen da, som du snakker om, og tida og tale. Og prøvd å nærme meg det. Baklengs. Jeg har tatt gullet først. Og jeg kan ikke si annet om det enn at gullet er gullvert likevel. Og tale, det er som sagt i denne forbindelse, sølvtøy til 12 personer. Jeg går ut fra de fleste vet hva tall det tanker om her. Og det å tie stilt, det er ikke å si noe, det er ingenting i munnen. Sterkt overvurdert, altså. Med andre ord. Deremot gullet beholder sin verdi. Det er gull verdt. Altså, du prøver da å løse opp, kan vi si, vante forestillinger omkring disse, eller dette ordtaket. Hva vil du oppnå med det? Jeg vil jo selvfølgelig oppnå at en tenker over ordtaket på ny, under nye forutsetninger. Jeg uttrykker meg også veldig bombastiske. Gull er gull verdt, ikke snakk om noe annet. Ingen motforestillinger, akkurat som i ordtaket. Bare det at jeg sier noe veldig selvfølgelig og kanskje banalt. Mener du da å få sagt noe om den virkeligheten som eksisterer, og den virkeligheten som kanskje ikke eksisterer i selve ordtaket, ved å gjøre det på den måten? Ja, det mener jeg. Og jeg mener også å få sagt noe om det å si ordtak. Men det er på svært indirekte plan.